Ni se videre inn i kvanteverdenen. Vi skal se litt på partiklene sine bølgeegenskaper. På 20-tallet blei det klart at bevegelsesmengden for fotoner som er gitt ved P er lik H delt på lambda og kan brukes på partikler. Uttrykket for bølgelengden for en partikkel blir derfor at Lambda er lik H delt på P, der H er Plank sin konstant, og P er bevegelsesmengden til Kvanteparadokset sier at elektroner og fotoner opptrer som partikler, men vi må bruke bølger for å beskrive hvordan partiklene kan bevege seg. Vi skal se på et eksempel. Vi ser for oss at et elektron beveger seg med farten V er lik 1,00 ganger 10 i åttende meter per sekund, Altså med en tredjedel av lysfarten. Dette er så stor hastighet at vi må bruke relativistiske formler for å finne bevegelsesmengden til elektronene. Lorentz-faktoren blir nå én delt på kvadratroten av én minus en tredjedel opphøyd i andre, altså én delt på Kvadratrota av åtte nideler, som kan omforme til tre delt på kvadratrota av åtte, eller runde av til 1,061. Bølgelengden til dette elektronet er altså gitt ved h delt på p. Og p er gamma ganger m ganger v. Da får vi 6,63 ganger 10 minus 34 hjul ganger sekund. Delt på 1,061 ganger elektronmassen, som er 9,11 ganger 10 minus 31 kilo, ganger 1,00 ganger 10 i åttende meter per sekund. Dette skulle bli 6,859 ganger 10 i minus tolvte meter. så Seks komma ni ganger ti i minus tolvte meter Uskarphet, Heisenbergs uskarphetsrelasjoner. Werner Heisenberg kom fram til i 1927 at det var umulig å måle både posisjon og bevegelsesmengde for en partikkel helt nøyaktig. Det er òg umulig å måle energi nøyaktig i løpet av et kort tidsrom. Heisenberg kom fram til følgende relasjoner som alltid vil være oppfylt. Delta P, som er usikkerhet i bevegelsesmengde, gange delta X, som er usikkerhet i posisjon, er alltid større enn eller lik H delt på fire pi. H er som vanlig planks konstant. Og for energi og tid gjelder det at usikkerheten i energi Gange usikkerhet i tid, eller størrelse på tidsrom, er større enn eller lik, h delt på fire pi. Det er dette som kalles Heisenbergs uskarphetsrelasjoner.